ønsker i hvert fall hjertelig velkommen tilbake til Dagligvarehandelens TV-studio. Velkommen til deg, Stone. Velkommen tilbake. Sist brakte du seerskaren opp på et betydelig høyere nivå. Vi satser på at det skjer nå. Du kommer rett fra, jeg håper å si, ukens snakkes fra Tønsberg, hvor DLF I går hadde sitt høstmøte. Det ekstra stort I år, for de har 50-årsjubileum, og jeg regner med at forsamlingen var I god form der nede. Ja, da, der var det masse hyggelige folk, og vi delte ut I aviser til alle sammen, og det var kjempehyggelig stemning der. Og de synes avisen var fint, tenker jeg? Ja da, det jeg helt sikkert på. Skulle bare mangle. Ja. Ellers så jo, det må jo være ukens snakkes, det som skjedde I går, fordi tonen helt åpenbart at man tar til orde for et bedre samarbeid, både fra industrisiden og fra handelens side, og Åge Korsvold, Orkla-sjefen, var på talerstolen I går og understreket det. Han sa noe sånt som at vi I samme båt, og vi har flere likheter enn forskjeller, og la oss samarbeide bedre fremover. Det var jo veldig ordentlig. Vi har jo også I dagens avis, som den 36. I rekken faktisk. Det veldig mye viet nettopp DLFs høstmøte. Der har vi intervjuer med DLFs styreformann Rune Nordli, med Herman Friele, ikke ubetydelig kaffeleverandør, og med Torbjørn Teie, den nye IKA-sjefen, og alle snakker I grunnen veldig varmt for å styrke samarbeidet mellom handel og industri, så det hyggelig lesning. Det ikke bare DLF I dette nummeret, altså. Vi har mye annet også, og ikke minst så har vi en eksklusiv kongereportasje. En konge fra Ghana, har du lest det? Ja, konge fra Ghana, som kom for å se hvor I all vide verden ble av alle de kakaobønnene de sendte til Norge, og det fikk han vite. Og så har vi vært og besøkt Norges trangeste butikk, og I det hele tatt masse artig lesestoff. Og så må jeg spørre deg, siden du her, Vi snakket sist om den stillingsportalen som vi åpnet da. Hvordan går det egentlig med? Det går veldig bra. Det masse folk som veldig positive til det. Det kommer stadig inn annonser, og vi håper jo fortsatt på mange som vil kontakte oss. Flott. La det strømme på. La det strømme på. Og grip fatt I avisen, les den, kos dere. Og hvis det noen som ikke har et abonnement, så tegn et nummer en eneste gang. Vær så snill.